Hallo! Hallo! Hvem er du? Mitt navn er Joakim. Jeg er museumspedagog fra Teknisk museum. Museumspedagog? Museumspedagog, ja. Innenfor et spesielt fagområde, eller? Realfag og kulturhistorie. Hva er det du skal gjøre, da? Det jeg skal gjøre er jo å formidle realfag via såpebobler. Ja. Ja, folk har så forskjellige interesser, så jeg tror egentlig vi er klar her når du er klar. Ja. Vi er veldig spent. Ja. Ok, så det jeg skal vise og snakke om, det er jo da en hinne som består av da vannmolekyler og såpemolekyler. Hinna er elastisk og kan strekkes ut til da såpebobler. Vannmolekylene er på en måte magnetiske, med en negativ og en positiv ladet side. Så det er en spenning som gjør at de trekkes til såpebobler. Og den spenningen i vannmolekylene kan vi se ganske fint med den ringen her. Her ser vi ringen smile, og så sprekker jeg den nederst i hinna, og så blir ringen sur. Og så prøver jeg å gjøre ringen bli, men ringen vil bare være sur. Bli sur, bli sur. Og det er de kreftene som gjør at alle bobler blir trill runde, fordi vannet trekker seg sammen til den minste formen som er mulig. Men det er også mulig å lage andre former enn runde. Så skal jeg dynke denne kuben i såpevannet, slik at jeg får en rekke hinner. Og så skal jeg blåse en røykboble. Og i den formen så ser vi at boblen ikke er rund. Så kan jeg altså vise en litt barnslig boble. Den lærte jeg på en soveboblefestival i København. Festival? Jeg lærte meg noen dansker, og denne heter rumpebobla. Det liker du! Rumpa mi! Jeg tenkte å vise dere et bobletrikk som heter karusellen, hvor jeg da på en måte klistrer flere bobler sammen. Og så karuseller, de står ikke stille, men de går rundt. En veldig fin ting med såpebobler, og fysisk prinsipp, jo større ring du bruker, jo større blir også såpeboblene. Til Norske Talenter så har jeg da tatt med en av de største ringene jeg har. Nå tror jeg de såpeboblene her er så store at jeg kan plassere en programleder i en såpeboble. Men da er spørsmålet, er det programleder her? Ja! Det er det som stiller i midten. Sånn, og så beina er mer inn. Forklager meg, så bare fukter lufta lett. Sånn. Og så kan du smile til publikum, og så skal jeg forsøke å sette deg i en... Hæ? Du får da fysikk som jeg tror mange opplever som egentlig kjedelig. Ikke for at fysikk er kjedelig, men for at det blir presentert kjedelig. Men sånn som du gjør det, så er det en fest. Så det du gjør her i dag er ja, nesten så jeg blir rørt av såpebobler. Ja. Ja, Joakim. Altså, jeg var mye på teknisk museum med min datter når hun var liten, men nå skal jeg jammen gå dit igjen, og jeg håper jeg treffer deg. For så heldige de elevene og folkene som kommer dit og får møte deg og får se disse fantastiske triksene. Og du er en, alle burde ha en lærer som er. Du har på en måte ikke et talent annet enn et stort talent innenfor det pedagogiske. Men jammen meg, det gjør du bra. Det er en annen favoritting med Norske Talenter-scenen. Det er ingen regler. Du kan komme med en lidenskap du har, eller kunnskap. Og komme og presentere noe som du brenner for, og du får det visuelle fram, som jeg tror i hvert fall jeg trenger. Veldig overraskende og spennende, og ja, utrolig, utrolig bra jobba. Vi skal stemme. Fra meg så blir det et så sinnssykt klart ja. Det blir et ja fra meg og Joakim. På vegne av alle lærere som jobber med unge mennesker og gjør en sånn god jobb som deg, til inspirasjon for alle de og en hyllest. Ja! Og du får ditt fjerde ja fra meg også. Og det betyr at du har fått fire ja, og du er soleklart videre i Norske Talenter. Gratulerer! Veldig gøy. Gøy. Bra, gratulerer så mye.